de som kanskje tjener lukka som neger jøkken livet som vi som sitter her inne, vi får få minne. Og det vel ikke mer enn rymelig. Jeg får få minne ut av min allmenn pensjon, jo. Og til sånn skal det eisne være. Det ikke meningen at vi skulle bli vi å stappe ned i fotlalommer og ikke ned i tomalommer. Og det eisne et endamål vi har låroppskottene, ødlene som mange låroppskottene, det at sjåfylset må onker futja. Og hver annar skal futja enn de som framan undan få en inntøk og opp til 443 000 kroner om året. Det vel ikke mer rymligt. Men de som har bare folkepensjon og sambandsfasta livet for å få, ja, i 2020 kanskje helt opp i 1500 kroner mer om måneden. Jeg ville feien at det var mer, selv om det ville det til, men det håast alt en bete som vi skulle lengt etter politiske søver for å finne en som lyst.